rettsbrudd og forfølgelse av det Oromo-folket i delstaten Oromia i Etiopia. Oromo er tallmessig majoritet og bidrar i overkant av 60% av BNP i Etiopia. På tross av demografi og enormt bidrag til rikets økonomi er Oromo underrepresentert når det gjelder betydelige maktposisjoner samt fordeling av økonomiske, sosiale og kulturelle goder. Dette er et paradoks og sjeldent tilfelle å finne i hele verden. Opp gjennom tidene har Oromo vært marginalisert på alle måter i Etiopia, og det ser ikke ut til at situasjonen forbedrer seg. Tvert imot blir denne folkegruppen bestandig utsatt for vilkårlig henrettelse, tortur, massearrest og bortføring. Det har også pågått systematisk undertrykkelse med hensyn til å svekke Oromo økonomisk. I løpet av de siste 2 tiårene ble over 200 000 oromiske bønder fordrevet fra deres landområde uten kompensasjon til fordel for transnasjonale selskaper fra Kina, India og Saudi-Arabia samt makthavende elite tilsluttet regime. Transselskapene eksporterer matprodukter til sine respektive land med bedre betalingsevne. Dette sier seg selv at matjord som er konfiskert fra bøndene bidrar ikke til økt matforsyning i landet. Tvert imot har den feilslåtte sosialpolitikk utsatt 18 millioner borgere til akutt matmangel og hungersnød. Regimet i Etiopia har vært opptatt av å skjule hungersnøden fra omverdenen inntil oromiske medier basert i eksil avdekket. Den negative utviklingen av sosiopolitisk forhold i Oromia den siste tiden fra vondt til verre har utløst misnøye som økt med tiden og med regimet ignorerte rettmessige krav for bedring. Disse kravene ble kanalisert gjennom fredelige mekanismer på den ganske siviliserte måte, men regimet valgte å møte folk med vold, militært makt. Vold og statlige terrorisme har blitt vanlig opplevelse for folk i Oromia i dag. Vold, voldtekt, henrettelse, bortføring og forsvinning skjøt i vare fra dag til annen siden landsdekkende protest med studenter og elever i spissen igangsatt i Oromia i november 2015. Vi viser til tidligere appellbrev som ble levert til regjeringen og Stortinget, hvor det ble gjort rede for bakgrunnen for protestbevegelser som har vært politisk faktum i Oromia siden våren 2014. For tilbakeblikk gjengis hovedtrekkene herunder. Protestbevegelsen har vært intens i delstaten Oromia siden november 2015. Dette er andre gangs bølge av studentbevegelsen etter høsten 2014. Protesten er rettet mot landran, tvangforflytning av bønder fra deres gård, land uten erstatning. I tillegg protesterte folk mot statsplan å utvide Finnfinne, eller bedre kjent som Addis Ababa, sin grense med mål å konfisere land i nærliggende distrikter ved tvangsforflytte bønder. På toppen av det hele kommer misnøye over vanstyre og omfattende korrupsjon, noe protestbevegelsen kommer til live. Vi reagerer med vantro og forskrekkelse av etiopiske sikkerhetsstyrker har så langt henrettet over 500 uskyldige personer siden november 2015. Tusenvis er såret, fengslet og eller bortført. Blant ofrene er en 7-årig jente, en 87 år gammel mann, en høygravid 6-barnsmor. Tallet på de skadde er anslagsvis 5000 personer. Tallet på de fengslene er over 40 000 mennesker hittil. Denne grov volden er fortsettelse av statlige vold mot Oromo i 2014, der regjeringen sikkerhetsstyrker brutalt drepte om lag 78 studenter. Vi er meget bekymret over art og omfang av menneskerettsbrudd som herjer i Oromia. Oromo er nå overrepresentert i etiopiske fengsler, hvor oromiske samvittighetsfanger utgjør over 90% av de innsatte. Blant de
tusenvis av romerske politiske fanger. Fanger Bekele Garba. Han er nestleder i romerske federalistkongress, som nettopp sonet 4 års fengsel før han ble buret inn igjen uten grunn. Oromia er nå underlagt hæren og styres av 8 generaler som er tildelt makt og ansvar til å administrere Oromia med jernhånd. Systemet har tatt av seg maske og viste sine sanne ansikt. Tilstanden i dagens Oromia bevitner at regimet er totalt nødløs. Verdens samfunn har både politisk og moralsk ansvar å stoppe den farlige trenden som er utviklet til å være folkemord. Europeiske parlament og menneskerettighetsorganisasjoner, blant annet Amnesty International og Human Rights Watch, betegner nåværende situasjon i Oromia som al-Armera. For vår del omfatter situasjonen som systematisk utryddelse eller folkemord. Det europeiske parlamentet reagerte med å vedta en resolusjon mot menneskerettighetsbrudd i Oromia. Med resolusjonen oppfordret det europeiske parlamentet i Etiopia å opphøre forfølgelse mot oromo og forbedre forholdene. Dessuten anmodet parlamentet medlemslandene til å legge press på Etiopia for å realisere formålet med resolusjonen. Men Norge har ikke utvist enda viljen til å handle, og derfor er vi misfornøyde over Norges taushet med viten og vilje når et bistandsmottakerpartner begår slikt grovt menneskerettsbrudd. Vi ble dypt ristet over den tidligere statssekretær Justisdepartementet skrøt av regimet i Addis Ababa som en vokter av fred og stabilitet, mens massedrap pågikk mot oromo på alle kanter, inklusiv drabant byene rundt om i Addis Ababa, hvor han kom ut med denne uttalelsen. Dette er beklagelig utsagn som strider mot faktiske forhold. Regimets brutalitet øker bestandig uhemmet. Dette tusener til flukt i unike kanter av verden, blant andre EU, Norge, USA, Canada, Australia, Midtøsten og andre afrikanske land. Flyktningene som kommer til Norge og andre Europa går gjennom ubeskrivelige livstruende utfordringer. De legger ut på en farlig ferd for å redde livene sine fra en overhengende fare på hjemmefronten. Etter ankomsten til Norge bruker oromo-eksil mye sine krefter og tid til å bidra til at situasjonen i Etiopia forbedrer seg. Dette liker regimet dårlig og betegner eksilaktiviteter som fiendtlig handling. Oromo er utsatt folkegruppe. Regimet likestiller å være oromo med å være anti-styresett uansett. Derfor blir oromo behandlet på ondskapsfull måte. På nåværende tidspunkt er regimet ekstra fiendtlig mot oromo generelt og diaspora partikulært. Vi stiller derfor kritiske over en returavtale som Norge inngikk med regimet i Etiopia. Vi er urolige over at fredsnasjonen Norge ikke spilte sin rolle til å snu pågående folkemord i Oromia. Vi minner Norge på at det er sendt ute allerede, men mulig å agere nå. Avslutningsvis fremheves dette at Stortinget og regjeringen handler kraft av å være giverland, legge diplomatiske press på regimet i Etiopia og uten bidra til å snu den overveldende menneskerettsbrudd i Oromia ved å fordømme statlige vold og terrorisme mot sivil befolkning i Oromia. Punkt 2. Medvirke slik at gransking av massedrap, bortføring, tortur, forsvinning gjennomføres av uavhengig internasjonal organ for å avdekke kriminalitet og stille de ansvarlige politikerne og sikkerhetsstyrker til folkeretten. Punkt 3. Vi ber Norge opphøre bistand til regimet som livnærer seg selv med bistandspenger og bruker midler til å finansiere statlige vold til å rotfeste seg på makten ved å undertrykke demokratiets prosesser. Punkt 4.
Gjennom uttalelser på sine kommunikasjonskanaler har regimet beskyldt diasporaen for igangsettelse av pågående protest i Oromia. Om en borger av Oromia returneres i regi av den foreliggende avtalen, risikerer de represalier for å avskrekke og ramme. Derfor bør vi returavtalen skrinlegges. Takk. En stor applaus en gang